Hei, jeg Emilie Becker og freelance illustratør. Skal jeg svare på noen raske spørsmål her? Tre historiske personer, kjendiser du ville hatt på middag. Channing Tatum, Miley Cyrus og Else Kåss Furuseth. Hvis du skulle drept en, ligget med en og gifte deg med en, hva ville du valgt? Jeg ville drept Else Kåss Furuseth. Sorry. Ligget med Channing Tatum og gifta meg med Miley Cyrus. Det beste med din jobb? At jeg kan jobbe når jeg vil. Hvor henter du inspirasjon fra? Rundt meg. Altså, se på folk, internett, ja. Ting som skjer. En ting du ville at folk skal snakke mer om? Vagina! Helt klart! Kuleste du har gjort? Ja, jeg har ikke akkurat hoppet i fallskjerm, men jeg var Norgesmester i høydehopp når jeg var 16. Det er jo litt kult. Siste serien du binge-watchet, Stranger Things. Ditt pinligste øyeblikk ever. Når jeg gikk på barneskolen og gikk over fotballbanen naken for et Pokémon-kort. Det tror jeg det ikke er så mange som vet om. A eller B-menneske? Helt klart B-menneske. Facebook, Instagram eller Snapchat? Instagram. Hvor er du om 10 år? Da er jeg kjent illustratør. Masse jobber. Bor et eller annet sted med kjæresten min. Og koser meg.